Hei, Mirsa her fra Mujin Consulting. Vi tenker å fortsette med de øvelsene innenfor stressmestring, og vi tenker å fortsette med øvelser som er basert på mine egne erfaringer og forskningsbaserte øvelser. Så neste øvelse er rett og slett å vurdere i hvilken grad du har kontroll over en situasjon. Med det så mener jeg at ifølge forskningen og ifølge Karasek og Theorell sin teori om arbeid, krav, modell, så sier de at graden av krav du har og graden av kontroll og graden av sosial støtte har en påvirkning på om du stresser mindre, eller om du stresser sånn passe, eller om du stresser veldig mye. Og vi vet at hvis du har høy grad av kontroll, hvis du har høy grad av krav fra deg selv, du setter krav til deg selv og til andre, og hvis du har god sosial støtte av kollegaer og andre, så er det på en måte en viktig faktor for å oppleve mestring, trivsel, glede og rett og slett være i en tilstand hvor du er mer i en flytsone og mer til stede i hverdagen. På andre siden så vet vi av erfaring at hvis vi har lav grad av kontroll over en situasjon, eller en oppgave, eller prosjekter, eller hva det måtte være, og vi har høye krav fra leder, kollega, og du har høye krav til deg selv kanskje, og du har kanskje lavere grad av sosial støtte fra kollegaer og diverse, så er du i så fall på vei til å føre deg til mer stress og rett og slett lavere grad av mestring av den oppgaven du tilfører i jobben din, sant? Og derfor så er den øvelsen her handler rett og slett om å identifisere hva er det du har kontroll over i hverdagen din. Gjør det en uke og sett opp en liste på venstre side. Hva er det du har kontroll over i hverdagen din? Sett opp en liste på høyre side. Hva er det du ikke har kontroll over i hverdagen din? Vi vet at det er mange bekymringer vi har, og mange bekymringer er ofte koblet til ting som vi dessverre ikke har kontroll over. Og ofte så er det viktig å tenke over, er det grunn for meg å bekymre meg over det? Er det grunn for meg å tenke på noe som jeg ikke har kontroll over og bruke energi på? Og derfor så er den listen her med å gi deg en pekepinn, og med å gjøre deg mer bevisst, og dermed så kan du finne ut hva du faktisk bruker tida di til. Bruker du tida di til å bekymre deg for mye, eller bruker du tida di til å tenke på fremover, eller tenke på ting som du faktisk kan kontrollere? Jeg håper at denne øvelsen her er nyttig, og så legger du gjerne igjen en kommentar nedenfor. Hvis du synes det her var nyttig, eller hvis du lurer på noe, send meg en mail eller send en kommentar her på Facebook. Så hører du fra oss. Inntil videre så ses vi.